Du ser av nyhetsvarselet vårt, så har det vært en kraftig eksplosjon i Oslo sentrum. Eksplosjonen har skjedd ved regjeringskvartalet. Det blir meldt om store ødelegginger på staden. Flere bygninger har fått vinduer ødelagt, og øyevitner forteller også om skadde personer. Personer som blir tatt hånd om på staden. Bildene fra 22. juli sitter fortsatt på våre netthinner. Bildene handler også om advokaten, som ikke på noen måte forsvarte handlingene eller holdningene til Breivik, men som valgte å stå ved hans side for å forsvare retten til en rettferdig og menneskelig behandling. Lippestad har vært i medias lys mange ganger, men i kveld skal vi få høre historien om hvordan troen har påvirket verdiene som kom til syne i Breivik-saken. Oppdraget er jo, om ikke det er enkelt, så er det vel klart. En slags troshistorie eller livshistorie, eller begge deler. Dette er starten. Her er vi nå. Rødt eller blått? Jeg tror jeg velger rødt. Livslinje. Jeg husker barndommen min som fin. Jeg hadde en hund. Som jeg fikk når jeg var 7 år, og vi gikk veldig mye tur sammen, veldig mye, hver dag. Og da gikk vi alene, og da gikk jeg rett og slett og dagdrømmet på de turene, men også snakket med meg selv, og snakket med han som jeg hadde lært om på søndagsskolen. Det husker jeg veldig godt. Og hva jeg snakket om, det var alt mulig rart. Hva jeg var lei meg for, hva jeg ikke forstod. Og som unger er, hvis jeg skulle yte et eller annet, så liksom må du hjelpe meg. Allerede da? Ja, sånn, jeg husker i hvert fall de turene veldig godt. Ikke fordi jeg husker naturen eller husker en bikkja, men jeg husker de samtalene. Det gjør det, altså. Er det her, eller? Her er vi. Geir Lippestad vokste opp med sjølivet, og seiling har vært en viktig del av både barndom og hans voksne liv. Derfor vil Geir at vi reiser en tur ut med familieskatten. Hvor lenge har du hatt båten da? Denne båten har jeg hatt i 4 år nå. Men jeg hadde en nok så tilsvarende båt lenge før det. Og jeg har hatt båt siden jeg kjøpte den første båten da jeg var 14-15 år. Bare liksom, ta et par sånne omdreininger, så skal jeg feste det. Men det har ikke noen navn disse båtene. Jo, denne her heter God Life, eller Good Life da. God Life? Ja, nei, den heter altså Good Life, det gode liv. Men så, hvor står den da? Nei, jeg har ikke fått satt det på, men det står i alle sånne offentlige God registre. Life? Men så skulle jeg da skrive Good Life da. Men så, ja, så er jo min engelsk som den er, så det blir da en O for lite, så det blir God Life i stedet. Du tøyser? Så det er, ja, God Life. Du tøyser? Nei, jeg tøyser ikke. Så den heter God Life, og det synes vi i grunnen var litt fint da. Så tenkte vi at vi retter ikke opp, så når du ser i KNS sine bøker og sånn, så er det God Life. Så vi blir vel tillagt en del ting som, ja, som er ufortjent, kanskje. Folk begynner å synge når vi kommer. Det første sånn knekkpunktet da, hvor ikke ting var rolig, forutsigbart og trygt. Det kom nok når tenårene en eller annen gang, hvor min far gikk konkurs. Han var ikke åpen om det at det gikk dårlig økonomisk. Huset var vel tvangssolgt. Og det visste ikke du nei, og dere barna nei, noe om? Nei, vi fikk ikke vite noe om det, og ikke mor heller. Før rett og slett det kom en lastebil på gårdsplassen, og vi måtte flytte. Satt på gata? Som familie? Ja, faktisk. Og jeg husker jeg var veldig sint. Jeg forstod ikke helt hvordan er det mulig. Hvorfor kan noen bare komme og bære ut møblene våre? Ikke sant? Og hvis vi tenker tro her, jeg tror ikke det påvirket. Du koblet ikke bort disse samtalene? Nei. Du gjorde ikke det? Nei, tvert imot. Her så snakket jeg nok mer med han der oppe enn tidligere. Ja, så i et sånt veikryss så
Har det ikke vært naturlig for deg å koble Gud ut og bort? Jeg blander ikke Gud opp i det. Altså, for meg var det mer liksom, hvorfor kunne ikke banken gjort noe annet, eller hvorfor kunne faren sagt noe annet, eller altså, det praktiske som skjedde der og da. Mm. Så, men jeg husker disse turene jeg pratet om, de fortsatte jeg selvfølgelig med, og jeg pratet nok mer med stemmen der oppe, mer i den perioden der. Ja, jeg begynte jo å lese juss her, ikke sant? Og vi fikk jo brev fra, eller vi fikk da se brevene, ikke sant? Om tvangsutkallelse og brev fra bank og gjeldsbrev som var signert som vi ikke, ikke sant, hadde hørt om, så vi måtte sette oss inn i dette og finne ut hvorfor kan dette skje. Har de rett til det? De hadde jo rett til det. Alt var jo riktig formelt. Så jeg ble interessert i juss her. Da tenker jeg var midt på videregående, kanskje. Så begynte jeg å studere. Begynte på juss. Studietiden husker jeg som en veldig fin tid. Lærte ting, jobbet igjen, så kom tryggheten inn, ikke sant, og forutsigbarheten. Jeg liker det. Og jeg vil si hvis den troslinjen fortsetter sånn, en del av livet, absolutt. Her var det mer det som skjedde med meg, som jeg synes var positivt, som tok fokus. Geir Lippestad gjør ferdig jusstudiene og starter sin karriere som straffeadvokat. Han etablerer sin advokatpraksis, stifter familie og får sin første datter, Rebecca. Og så er det selvfølgelig det første store begivenheten, det er jo mitt første barn. Og det, jeg vet ikke hvor høyt jeg skal tegne det, men det er klart det er et høydepunkt å få barn. Hvis dette er livslinjen her. Så er det et høydepunkt? Ja, og jeg husker jo også troslinjen, jeg tror den er like høy der. Er det sant? Ja. Etter en 7-8-9 måneder så utviklet ikke seg sånn som andre barn, dette med å krabbe og rulle og krype og sånn. Det var litt svakere. Og sånn rett før ettårsdagen fikk vi beskjed, husker jeg, om at hun nok kanskje hadde en form for funksjonshemming, en eller annen svakhet i bena eller noe sånt, som gjorde at hun ville få en funksjonshemming. Jeg tenkte først at det var jo veldig, veldig trist, at hun ikke skulle eventuelt kunne løpe og være med og trene og drive idrett, som har vært en viktig del av mitt liv hele tiden. Det var jo en veldig bagatell i for seg, men det var det som vi først fikk høre. 2,5 så fikk hun sin første lille rullestol. Det husker jeg veldig godt, for da hadde hun aldri vært oppe. Hun hadde krabbet og rullet. Altså, det ga noen perspektiver på livskvalitet. Som sagt, når min datter fikk rullestol, så var det hennes lykkeligste øyeblikk. Men kanskje et vanskelig øyeblikk for meg. Men jeg lærte mye av det. Altså, du må ikke overføre dine egne preferanser på et godt liv på datteren din. Og hvis du tar livslinjen her, igjen så måtte altså, noe av det du var den du var mest glad i livet, da hadde du ett barn forløpig. Du var syk, det er klart at det måtte jeg jobbe med veldig. Men den troslinjen, den tror jeg, hvis jeg skal prøve å tenke, holdt seg stabil. Men så nå får du med deg hele gjengen, familien, ut på tur og ferie og 3 uker i båt og sånt? Nei, det gjør vi ikke. Vi er for mange, og de er for store. Så det vi har gjort nå er at vi har hytte i Sverige, og så bruker vi båten som til og fra hytta. Du tar båten til hytta? Ja. Og så har vi hytta som en sånn base hvor 15, 16, 17, 18, 19-åringer krever en del ting, og da er det greit at denne båten er gammel og har ikke alle fasilitetene. Så har vi denne til og fra hytta og litt ut på skjæren og kanskje noen dagsturer og sånt nå. Jeg tror bunnpunktet, i hvert fall forløpig i liv, var jo når vi fikk beskjed om at dette var en dødelig sykdom. Jeg satt her ute og fikk telefon fra sykehuset om at du dessverre, det er en alvorlig sykdom. Det er ikke bare slik at hun havner i rullestol, det er slik at hele hennes kropp vil bli affis, eller bli påvirket av dette, og at hun ikke vil bli gammel, helt og slett. Hun vil dø som ungdom. Hva slags perspektiv ga de dere på alder? Antydet de noe? Nei, de var forsiktige, men at hun tenårene en eller annen gang. Se her, det lille alteret nesten, vet du. Ja, det synes vi. Dette var hennes kommode. Var det det? Hun bodde her den siste måneden. Så, men
Ja, nei, sånn. Der sitter jo en uniform sin. Så den var ikke større nei, rundt henne enn det? Nei, den er bitteliten. Altså, nå er jeg nå ikke to år der. Der er jeg nå 13, tenker jeg. Her er hun 13 år, altså. Ja. Og er da så svak lungemessig at hun vil dø hvis ikke hun får en permanent respirator. Og det var klart vanskelig valg. Selvfølgelig var det lett å tenke at livet, det velger man. Men for oss igjen så var det dette med respirator, hvilket liv vil hun få. Her fikk hun mer luft, her fikk hun mer krefter når hun fikk respiratoren, og den respiratoren hadde hun i en sånn slange inni her, og ned i lungene, og på ryggen, rett og slett. Så hun var med på, vi red hest, vi seilte båt, vi... Hun var med i båt? Ja, ja, ja. Rebecca likte båt? Ja, hun elsket båt. Hun var veldig, veldig glad i det. Så fiske og... Nettopp det å sitte og få med seg alt og alle rundt seg uten at man forsvant i øst og vest, det tror jeg det hun likte aller best. Hun elsket det. Hun var veldig, veldig glad i å være på sjøen. Hva var det med båtlivet som ble så viktig for henne? Det er friheten, rett og slett. Altså, alle sitter jo stille her. Og likevel så går det litt fremover. Det skjer ting. Måker, det fiskes, det bades. Og alle er jo på en lite område. Ingen blir borte og løper til seg og sitt. Som jeg sitter nå, så satt hun sånn. Yrkesmessig, hvis du vil på den måten, så ja. Så på et eller annet sted her som voksen, så kommer jo først denne drapssaken ut på Holmlia, hvor Benjamin Hermansen blir drept. Ja. Mye av det jeg trodde på, mye av det jeg føler jeg står for og har jobbet med, disse begrepene, menneskeverd, livskvalitet, stolt av det som er annerledes, så går jeg her inn i et miljø hvor det å være annerledes er sett på som en trussel, ikke sant? Noe som man skal fjerne, ta livet av, rett og slett. Ta livet av funksjonshemmede, ta livet av jøder, ta livet av mennesker med annen hudfarge. Hvis jeg bare tenker at det er ondskap, at dette ikke er menneskelig, det er jo på mange måter lik som han. Jeg må tenke at det mennesket har lik verdi, like menneskerettigheter, samme menneskeverd, selvfølgelig. Men da blir det også interessant å finne ut hvorfor havnet han der, hva er bakgrunnen, hva er årsaken til disse tankene, disse ideene, disse forestillingene om at noen har mindre verdi, så mye mindre verdi at man rett og slett kan drepe mennesker, fordi man tenker at det har man rett til. Tok du med Gud i den samtalen på vei inn til Breivik? Og... Ja, helt klart. Helt klart. Nå må du hjelpe meg, fordi at nå skal jeg ta inn en hånd som jeg da trodde hadde tatt 100 liv på nært hold. Nå må jeg få hjelp til å se han som et menneske. Og det sa du til Gud? Ja, husker jeg snakket med han, akkurat som jeg snakket med han når jeg gikk tur med bikkja som liten. Saken her er 22. juli Breivik-saken. Og så fikk vi lese i nyhetene i juni. Hemmelig, for en ny engel, ja. En ny engel. Ja. Rebecca har reist. Mm. Hun ble 17,5 år og levde gode dager helt frem til mars-april 2013. Men så begynte nyrene å svikte. Og det var ikke noe å gjøre ved. Slutten av mai så visste vi at det var dager som eller kanskje uker, som gjenstod. Og det er klart at når man tegner livslinje, så er det er tøft. Veldig, veldig tøft. Det husker jeg veldig godt den siste natten som Rebecca levde, når jeg da spurte om hjelp fra Gud til å rett og slett greie dette her og møte neste dag, hvor jeg visste at hun skulle dø. Da skulle de komme og slå av respiratoren.
Og det er klart, da kunne man jo enten spurt om sørg for at det ikke kommer, sørg for at det skjer et mirakel her, slik at hun blir frisk igjen. At det ikke er nødvendig for henne å dø, at hun skal få lov å leve videre. Det ville nok aldri skjedd, sånn som jeg tror. Og hadde jeg bedt om det og forventet det, så ville jeg nok slitt med også det å tilgi senere. I tillegg til sorg og savn, det ville vært veldig tungt. Men det jeg husker jeg ba om var liksom hjelp meg å ettersett greie å være her nå for Rebecca til neste dag. Og etter det være der for de andre barna og kona mi og greie å leve et greit liv etterpå også. For det trenger jeg jo hjelp til. Visste hun noe om dette? Hun forsto. Hun forsto. Mm. Hun forsto veldig godt. Var hun klar til det siste, sånn at hun... Hun var klar til den siste natten. Hvordan vet du at hun forsto? Vi snakket sammen. Jeg husker veldig godt den siste natten. Da lå hun i sengen sin der inne, og jeg lå sammen med den siste natten. Og da våknet hun og ser på meg, husker jeg, med tegn gjorde sånn. Det betyr at hun ville på sykehus. Eller hun ikke ville på sykehus, tror jeg, men når hun var syk, så dro vi på sykehus, og så ble hun frisk. Oh, ja. Så hun oppfattet det å være på sykehus som å bli frisk. Og det var tegnet for det? Ja. Men det var ikke mulig. Vi hadde fått all den hjelp som var mulig å få. Og nå var det ikke mulig å gjøre noe mer. Så jeg husker jeg svarte at det skal vi ikke. Og så husker jeg spurte meg om jeg skulle ut og kjøre koala i morgen. For vi var alltid ute og kjørte rullestol. Da. Koala er rullestol. Om vi skulle gjøre det i morgen. Så hun spurte vel om dagen ble som bruker dagen etter. Og så sa jeg også nei til det, husker jeg, sa til henne. Og så lå hun en stund og så på meg. Og så pekte hun på seg selv, og så pekte hun opp på himmelen. Og så... spurte hun om hun skulle litt i morgen. Og da husker jeg svarte ja til det. Og så spurte hun umiddelbart om jeg, da, pappa betyr det, kom etterpå. Fordi det var det vi snakket om hver gang hun sovnet, at jeg kom i morgen. Det var det hun ville vite før hun sovnet hver natt. Og da var jeg litt usikker på hva jeg skulle si, for det visste jeg at jeg ikke kom. Jeg kom ikke etter i morgen. Hvordan taklet de andre ungene dette da? Selvfølgelig med stor sorg, men også tror jeg at når du kommer så nært døden, så kommer det også veldig nært noe som er åndelig. Dette ble den siste samtalen Geir og Rebecca hadde. Før Rebecca ble bevisstløs. Og deretter gikk det 2 dager før legene kom. Vi har jo fått en all verdens hjelp av leger og lever i et land hvor dette med helse har vært viktig og fått all hjelp som er mulig å få. Så vi kan ikke legge skyld på hverken leger eller sykehus eller feil eller drap. Eller Gud. Det var sånn hennes liv ble. Du har aldri rettet denne anklagen mot Gud, eller vært fristet til det? Jeg har vært fristet til det, selvfølgelig. Selvfølgelig. At han kunne ha gjort noe hvis han... Hvorfor? Og selvfølgelig også gjennom årenes løp tenkt at nå må du i hvert fall sørge for at det ikke blir verre. Nå må du hjelpe oss, og må du liksom gjøre mirakler her. Men jeg lærte fort at det førte bare til... Det førte ingenting godt med seg. Og så prøvde jeg å være takknemlig for det jeg fikk med henne, i stedet for å være lei meg for det jeg ikke fikk. Og i det ligger vi kanskje den tilgivelsen. Og da blir i hvert fall ett aspekt rundt dette med tap borte. Altså noe av det vanskelige med tap borte, ved at du prøver å holde noen ansvarlig. Da. Dette med fostervannsdiagnostikk kommet mye sterkere de siste årene. Og tidlig ultralyd og muligheten til å oppdage sykdommer
tidlig i svangerskapet kommet opp. Hva slags følelser har du knyttet til den samtalen eller den debatten? Jeg tenker at man skal være veldig forsiktig med å si at det ene eller andre er riktig av de tingene der. Det som jeg savner, det er altså ikke, det er sikkert at det er mulighet for undersøkelser. Det tror jeg må være riktig. Men det jeg savner er jo mer informasjon om det er ikke bare en belastning for barn som er annerledes. Altså, det er også en enorm rikdom. At unge mennesker som kanskje får vite at noe er alvorlig galt, de får bare høre baksiden av medaljen. Og det synes jeg er trist, for det er i aller høyeste grad også en fremside. Jeg kunne nesten ikke tenkt meg et liv uten Rebecca i dag, og det har vært et rikt liv med henne. Til tross for at hun kanskje har hatt en av de sykdommene som har vært aller mest belastende. Men jeg tenker også at hun har vært en viktig person i samfunnet. Hun har gitt mye, og veldig mange var glad i henne, og hun ga veldig, veldig mye tilbake av ting som ikke nødvendigvis kan måles i kroner og øre, men som kan måles i langt viktigere ting.